Hallo alle sammen, og velkommen til denne informasjonsvideoen om kanalen min, Mangoland. Først av alt, før jeg begynner å si noe, så har jeg veldig lyst til å si tusen takk til Monsi, som la meg ha denne spotlight-slash-informasjonsvideoen på kanalen hans. Det er jeg veldig takknemlig for. Jeg håper det her, jeg tror nok det her kommer til å hjelpe både meg og, eller i hvert fall hjelpe meg da, til å vokse litt på YouTube og kanskje vekke interesse hos flere folk. Så ja, jeg håper det er en ting som kommer til å skje, og så håper jeg at jeg og Monsi forhåpentligvis gjør noe, kanskje spiller noe spill sammen, eller vi får gjort noe mer i fremtiden også. Ja, det er det første jeg ville si. Også til dere som ser på denne videoen her på Monsi sin kanal, denne her videoen er også på min kanal, og hvis du ser på den på Monsi sin kanal, som jeg nettopp sa, så kan du, ja, så er du gjerne velkommen til å gå inn på, over på min kanal, se på hva slags videoer jeg har der, og hvis du liker det, kanskje trykker på like-knappen, det hjelper litt. Og så subscribe hvis du, ja, helst subscribe også, hvis du liker videoene mine ganske godt da. I hvert fall sånn. Da var jeg ferdig med den teite, eller ikke teite, men da var jeg ferdig med introduksjonen. Skal jeg begynne å snakke litt om planer for fremtiden på kanalen min. Jeg har planer om blant annet to serier. Det er en Minecraft-serie som jeg driver og setter opp nå. Jeg finner frem mods og ting jeg skal ha med på den serien. Så skal jeg fortsette å spille MW3. Det er det spillet jeg har spilt mest nå, på YouTube i hvert fall. Jeg skal fortsette å spille MW3, og så har jeg lyst til å snakke litt om Medal of Honor Warfighter. Jeg har forhåndsbestilt det på PC, så jeg kommer til å lage en unboxing-video med en gang jeg kommer hjem 25. oktober. Rett hjem, unboxing-video. Jeg kommer også til å spille veldig mye det, sannsynligvis da, når det kommer ut, så da kommer alt annet til å gå litt saktere. Ja, det er egentlig sånn, jeg har ikke sånn kjempe mye utover det på planen for fremtiden. Jeg har litt kule ideer om hva som hadde vært ganske nice å ha på en kanal. Og så, ja, selvfølgelig, jeg må også si litt, jeg har jo også lyst til å være med i TNA, The Norwegian Alliance. Alle på Monsis kanal bør vite hva TNA er. Og hvis du ser det her på min kanal og ikke vet hva TNA er, så søk på The Norwegian Alliance på YouTube. De har en egen YouTube-kanal. Det har ikke skjedd så mye nå i det siste, men jeg håper at jeg kan ta hjelpe litt til med den. For det synes jeg er et veldig godt initiativ tatt av Monsi og Friskus. Å lage en ordentlig god klan-YouTube-bruker hvor norske YouTubere kan møtes og spille spill sammen. Og jeg synes det er en generelt veldig god idé da, å ha med det. Og ja, det var egentlig dypere litt hva jeg mener med hva serien min er. Jeg skal ha blant annet i Minecraft-serien min, så skal jeg ha minst en survival-serie på sånn 10-15 episoder. Jeg liker å ha episodene mine på et kvarter til, mellom et kvarter og 20 minutter. Det er den tiden jeg pleier å ha episodene mine på. Det synes jeg er en veldig grei tid å ha episoder på, egentlig. Og ja, jeg kommer til å ha i hvert fall en survival-serie som jeg kunne sette opp nå, men finne fram mods og setter opp den og sånt. Og så kommer jeg til å kanskje legge til litt morsomme videoer sånn. Kanskje skal jeg ha en, jeg vet ikke, kanskje skal jeg ha en creative video, kanskje skal jeg vise litt redstone hvis noen vet på hvordan redstone funker eller hva redstone er og sånne ting. Ja. MW3, fortsetter med det jeg holder på med. Lørdagsepisodene kommer alltid til å være der. Kommer veldig ofte til å være MW3. Det er en ting som aldri kommer til å variere noen gang på kanalen min. Lørdagsepisoden. Altid en episode på lørdag, uansett hvordan det er. Bortsett fra nå på lørdag, fordi da var jeg borte. Så det er sånn, med mindre jeg er borte, så er det alltid en episode på lørdager. Hva annet? Jeg kommer nok til å gjøre, jeg prøver så godt jeg kan å få kule kills. Jeg har ikke klart noen trickshots enda, så det viser litt sånn hvor noob jeg er. Men jeg prøver å få til sånne kule, morsomme ting, og skal nok lage en compilation en eller annen gang i historien. Og Medal of Honor Warfighter, får jeg se hvordan det blir når det kommer ut. Jeg får ikke spilt betaen, for jeg har ikke Xbox Live Gold. Hvis noen av dere får spilt den, vær så snill, hvis dere har gameplay, send det til meg, eller dere kan godt sende et gameplay til meg, så skal jeg ikke be dere om å sende et gameplay, det er ikke så nødvendig. Men
Det hadde vært kjempegreit om dere sendte meg et gameplay, så kan jeg ta og se på det, kanskje analysere det litt, se litt på maps og ja, sånne ting. Og tusen takk for at dere så på. Jeg er Mango. Hvis du ser på denne videoen her på Mons sin kanal, vær så snill, gå over på min kanal, se på noen videoer, trykk på den like-knappen, det hjelper veldig. Og subscribe hvis du liker videoene mine. Kommer til å laste opp mange flere, og Mango ut.